med en riktig styresammensetning? Det tror jeg veldig avhengig av hvilke type selskap man har. Om det et selskap I, som en nystartingsfase, som trenger du kanskje noen grynere med I styret, som kan på en måte være med på å fortelle hvordan du skal utvikle dette selskapet videre. Det veldig avhengig av hvilken fase I utviklingen det dette selskapet kom. Det et veletablert selskap? Det et børsnotert selskap? Det en frivillig organisasjon? Jeg vil si at derfor det veldig viktig å tenke nøye gjennom hvem det du får inn I det enkelte styret. Det tillegg til at du må ha en økonomisk og juridisk kompetanse som har gjort de tradisjonelle fokusområdene til et styrekompetanse, så det også veldig viktig at du har menneskelig forståelse, kan internasjonalisering, har store nettverk, at du har kan organisasjonsbygging, jobbet med organisasjonsutvikling. Det veldig viktig at styret har et mangfold, representerer et mangfold med ulike kompetanser, sånn at du faktisk kan ha mulighet for å ta med det optimale I det enkelte styremedlemmet. Lære seg å lytte, gode verdier, gode holdninger, at man opptatt av hvordan man skal klare å bygge en bedrift for fremtiden, som både tar samfunnsansvar og som bygger verdier. Et drømmeverv til en nyskapningsbedrift som jobber med teknologiutvikling, for eksempel innenfor oljenæringen, som eksempelvis skal være med på å øke oljeutvinningen I fremtiden, så det veldig viktig å finne gode folk som på en måte både har jobbet praktisk med å implementere nye produkter som blitt utviklet. Det viktig å ha med folk som kjenner til forskningsråd og kan være med på å åpne opp dører I den sammenhengen. Det også veldig viktig å ha med folk som skjønne problematikken om og forståelsen av hvordan man skal øke oljeutvinningen I årene som kommer. Så det en blanding av forskjellige typer kunnskap. Det spørsmålet igjen, hvor selskapet ditt og hvilken type kompetanse har du behov for? Jeg tror norske styrer blir mer og mer profesjonelle. Jeg tror det blir mer og mer fokus på å ta ut det potensialet som finnes I et styrerom. Og det veldig avhengig av styrelederen. Og da tror jeg det veldig viktig. Der tror jeg faktisk vi har en vei å gå. Jeg tror at det mange styreledere som ser på seg selv som møter dirigenten og som skal på en måte være ordføreren I et styrerom. Det skal han også være, eller hun også være. Men det også veldig viktig at vedkommende også har den kapasiteten og interessen til å få ut det beste I hver enkelt av de styremedlemmene som faktisk der. Og da vil jeg også si at styreevaluering et veldig viktig verktøy for å kunne dokumentere kunnskapen og kompetansen som finnes I og blant styremedlemmene, og også sette I verk tiltak for å implementere den kompetansen I styrerommet etterpå. Så det faktisk et veldig viktig verktøy å bruke.